Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 10, mandag, paragraf 163-169. Troen er begynnelsen på det evige liv. Troen gir oss en forsmak på gleden og lyset i det salige syn, som er målet for vår pilgrimsvandring her nede. Da skal vi se Gud ansikt til ansikt, slik som han er. Troen er altså allerede her og nå begynnelsen på det evige liv. Mens vi allerede her betrakter troens velsignelser som i et speilbilde, er det som om vi alt nå eier det vidunderlige troen lover vi en dag skal fryde oss ved. Men ennå lever vi i troen, vi ser ikke tingene selv, og vi kjenner Gud som i et speil, et gjenskinn og glimtvis. Troen stråler i lysskjæret fra ham den tror på, men ofte leves det i mørket. Den kan settes på prøve. Den verden vi lever i synes ofte fjernt fra det troen lover. Ondskap og lidelse, urettferdighet og død synes å motsi det glade budskap. Slike erfaringer kan få troen til å vakle og sette den på prøve. Det er da vi må vende oss til troens vitner. Abraham som trodde og mot alt håp satte sitt håp. Jomfru Maria som vandret frem i tro, og gikk like inn i troens natt, i det hun fikk del i sønnens død og i gravens mørke natt. Og mangfoldige andre trosvitner finnes det. Og når vi nå har slik en sky av vitner omkring oss, la oss kvitte oss med alt som tynger, med synden som stadig vil tvinge seg inn på oss, og med utholdenhet fullføre det løp som er satt opp for oss, med blikket festet på ham som er de troendes fører og fullender, Jesus. Hebreerne 12, 1-2. Andre artikkel. Vi tror. Å tro er en personlig handling, nemlig menneskets frie svar til Gud som åpenbarer seg. Men å tro er ikke en isolert handling. Ingen kan tro alene, slik som ingen kan leve alene. Ingen har gitt seg selv troen, like lite som noen har gitt seg selv livet. Den som tror, har tatt imot troen fra andre og må gi den videre til andre. Den kjærlighet vi bærer til Jesus og til våre medmennesker, driver oss til å tale om vår tro til andre. Hver enkelt troende er som et ledd i den lange kjede av troende. Jeg kan ikke tro uten at de andres tro bærer meg, og ved min tro hjelper jeg til med å bære andres tro. Jeg tror. Dette er kirkens tro som personlig bekjennes av hver enkelt troende, særlig i dåpen. Vi tror. Dette er kirkens tro, slik den bekjennes av biskopene forsamlet til kirkemøte, eller vanligere, av de troendes liturgiske forsamling. Jeg tror. Dette er også kirken, vår mor, som svarer Gud i tro, og som lærer oss å si. Jeg tror. Vi tror. Herre, se på din kirkes tro. Det er i første rekke kirken som tror, og som på den måten bærer, nærer og støtter min tro. Det er i første rekke kirken som overalt i verden bekjenner Herren. Deg bekjenner kirken over hele jorden som sin Herre,
synger vi i Te Deum. Og det er sammen med kirken og i kirken at også vi trekkes med og bekjenner. Jeg tror, vi tror. Det er gjennom kirken vi mottar troen og det nye liv i Kristus i dåpen. I den romerske ritualbok stiller den som forretter følgende spørsmål til katekumenen. Hva søker du i Guds kirke? Svar, troen. Hva gir troen deg? Det evige liv. Frelsen kommer fra Gud alene, men siden det er gjennom kirken vi mottar troens liv, er hun vår mor. Vi tror på kirken som vår nye fødselsmor, og ikke på kirken som om hun var opphav til vår frelse. Fordi kirken er vår mor, er det også hun som oppdrar oss i troen.